Her er det noe igjen, er det ikke da? Så vi har tatt ut. Og ferskesprøven, den ser litt om hvor lenge man skal vente etter at man har tatt ut elg, før man kan begynne å spore på den. Men det aller viktigste man kan gjøre, er å vente så hoen får roa seg ned. For sånn som det er nå, så går det ikke an å spore med. Så hun må ned i hvilepuls før vi går videre. Bjørka! Nå må jeg slappe av. Det skjer ikke noe nå, for det er helt rolig. Det har bare gått en par minutter. Den er betraktelig roligere allerede hoen. Så ligger jo i senga nå, til elgen. Sånn som fersksporprøven foregår da. Så skal hun vise vilje og evne til å spore sammenhengene i minst en halv time på ferske spor etter hjortevilt. Prøven skal gjennomføres på barmark, og det skal være minst en time gammelt spore altså. Så det betyr at etter at vi har tatt ut elgen, rev og Bianca nå, så bør vi vente i minst en time. Når vi trener sånn, så er det ikke sikkert at vi trenger det, for det viktigste er at hoen er rolig. Og da skal hoen føres i en line som er minst 5 meter lang. Vi skal ta opp sporet og følge det på en overbevisende måte. Vi skal spore i tempo som er akseptabelt for et ettersøk og tegn medfølgende skytter. Ved tap skal den klart markere og utrede tapet. Skjer fører at hunden har tap, eller at hunden får følge et ferske spor, kan fører hjelpe hunden tilbake. Sporingen skal under enhver omstendighet foregå på det dyret det ble startet med. Og dommeren han bedømmer vilje og evne til å ta sporet og følge det her. Tempo og arbeidsmåte på sporet. Vilje og evne til å arbeide ved tap av sporet. Arbeidsmåte ved tap av sporet. Interesse for andre vilt og tamdyr. Og helhetsinntrykket, samarbeidet mellom hund og fører. Det som kan... Bianca! Kom her nå. Sett deg ned. Det som kan føre til at en... prøve å avbrytes. Det er da manglende vilje og evne til å ta opp og følge sporet. Hissig eller vimsatt arbeid. Halsing, høylytt piping eller støyende framferd av hund og eller fører. Eller manglende vilje og evne til å utrede et tap. Eller uakseptabelt høyt tempo. En hund som fører ikke har kontroll over, eller at føreren mangler forståelse for hundens arbeid. Eller at dommer konstaterer at hund fører ikke vet hvor sporet går an. Og da avbrytes prøven straks. Når vi starter sporingen, så skal den jo foregå i minst en halv time. Hvis vi kommer inn på dyret, støkker det på nytt igjen. Da må man på nytt sette seg ned og vente, sånn at sporet ikke er rykende ferskt. Det er ikke med å bidra til noe godt arbeid for hunden sin del heller. Bianca, kom her nå. Ja, nå sett deg ned. Sett deg ned og slapp av. Sånn ja, slapp av nå. Premieringen, denne prøveformen, fersksporprøven altså, da må hunden få minimum 7 poeng. 7, 8, 9 eller 10 poeng, det er godkjent i forhold til ettersøk. Får du noe lavere enn det, så er det ikke
ikke uten verdi fra 6 til 4. Og fra 3 til 0 poeng, det er ikke godkjent. Så for å bli godkjent som ettersøksing, så må man ha minimum 7 poeng da. Nå har jeg gjort klar lina jeg tenkte å bruke. Det er samme lina som jeg bruker på andre sporing. Som du ser, så har hun i sæle på seg, som jeg brukte når jeg leta opp elgen. Så den bytter jeg ut med den vanlige ettersøkslina, som er 5 meter. Det er for å indikere for hun at nå gjør vi faktisk noe annet enn det vi holdt på med i sted. Herre, hun er jo ingen ren ettersøkshund. Det er en jakthund også. Så hun har jo vært med på felling av elg. Og fått ragga i elg og jaga inn på elg som er felt. Så hun har litt forventninger om det. Jeg har litt forventninger til hva som venter av, og det kan være litt vanskelig å tøyle en sånn kombihund. En ren ettersøkshund bør jo ikke brukes i hele tatt på ferske spor, annet enn i forbindelse med ferskesporprøven. Og jeg trener jo kun på dette her av nå, rett før ferskesporprøven, bare for å se om hun er klar for det. Om hun får til å være still, om hun får til å være rolig, og hva jeg eventuelt må gjøre for å få hun rolig under en ferskesporprøve. Noe skjer nå, så har det gått 20 minutter, og hun er betraktelig roligere nå. Ja, liksom dotter litt med. Problemet her er jo at det er elgene som opererer i området her, de er veldig lite redd for folk. Så om vi har tatt etter elgen nå, så kan jeg godt stå 100 meter fremme her, og hun har overvær av elgen. Den ser for så vidt ut som elgen bare står rett borte her. Altså, prøv å filme denne greiene her nå. For se om jeg får ta film og gjøre tette i ungen. Eller om jeg i hvert fall filmer hvis vi blir nødt til å stoppe for å rone hoen eller noe sånt. Nå har jeg skiftet sæle på hoen, ja. Sånn at jeg merker at vi skal gjøre noe annet igjen, så får jeg rosa ned litt i sæla. Så går tida fra vi tok ut elgen. Og lukta legger seg litt. Det lukter ikke elg overalt. Det er ikke noe gunstig under noe som helst sporing. Nå rekner jeg med at vi blir gående mot vind. Det er heller ikke noe sånn ideelt i denne sammenhengen. Men vind er ikke noe jeg kan gjøre med. Så jeg får bare gå dit hun tar meg, for jeg prøver å følge med om vi klarer å holde sporet som noen lunde. For jeg vurderer når det er nok. Da har jeg startet sporinga. Og her ser vi. Jeg tror det er ku med kalva her som har gått der. Sånn. Her er det her da. Vent opp da. Lort. Det er helt umulig å finne her da. Nå har vi gitt oss
det var alt for tett til å få ta film og som helst der. Jeg tror vi satser på å finne oss en elg som bor i skogen neste gang, så det går an å følge på en fornuftig måte i stedet for å få tre seg gjennom tett løvkratt. Her ligger en elg ute i går en elg i bakgrunnen. Den har gått an å prøve seg på, vet du. Mange. En slik ku, og en ku med to kalver. Nå er jeg tilbake da. Dagen derpå. Her lå dere elgene i går. Da har de helte. Vi skal prøve med denne her nå. Om vi får tatt ut nå. Det, som dere hører, så lukter jeg melg. Ja, nå har vi funnet henne elgene dog. Og da må vi vente litt. Så at hundene roer seg og lukter og legger seg litt. Det er ikke noe annet å gjøre. Hvis den begynner å spore med en gang nå, så blir det bare hissig og ukonsentrert sporing. En perfekt dag for sporing av elg da. Det er prima trøndersk sommer. Og det vil si... Det vil si duskregn. Pluss 9-10 grader. Vi snakker midten av juli, altså, så det er en god julitemperatur. Sant, Børge? Absolutt. Ja, her nede har elgene tatt ut, da. Så, nå er vi på sporet. Her ser vi. Ups. Her er det. Må vente litt, Bianca. Her er det sporet til den. Vente litt, Bianca. Her er det nok kua med kalven. Nå går vi i en porsmyr. Fantastisk lukt, altså. Her er det sånn fint terreng når den er kontroll på sporet.
Hvis det går for fort her nå, hvis jeg synes det er for fort, så må jeg bare stoppe og roe ned. Det samme hvis det kommer noe bjeff da. Da må man bare sørge for at alle blir der. Slapp av. Slapp av. Ikke lov å bjeff. Bianca, kom her nå. Vi sporet et lite stykke, så nå tror jeg det er på tide om den neste mann overtar. Så får vi gå litt bak og roe oss ned. Her kommer neste mann. Så har vi overtatt sporet videre. Så bytter vi litt på avt. Så det kan være en god trening til fersksporprøven. I tillegg så kan det jo hende at fersksporprøven nå blir gjennomført på denne måten at det er flere deltakere som går på samme elgen. Og da kan det være veldig greit å ha øvet på det på forhånd. Så du vet at hunden tolererer å gå sammen med andre hunder. Ja, da skal den beringe og diesel overta her. Så får Bianca gå litt etter. Får du se hva sted jeg går. Det er fin 30 med et passett. Ja. Slapp av du. Nå skal vi gå bak. Da har vi avsluttet treninga. Da er kua med kalvene på fred og ro. Så får dere ungene der, de har vist at de sporer helt greit. De trenger ikke noen mengde trening på det. De sporer som faen, ivrig begge to. Og det er ikke dem som gir slutt for å se det sånn.